Lit a janta, fiera. Heinrich kama fra Tyskland. Han bor i Hamburg a er 25 år. Han reiser til Trondheim med bil. Heinrich reiser sammen med Frank. Frank er også tysk. De stopper på en bensinstasjon. Heinrich: Unnskyld, hvor langt er det til Trondheim? Ekspeditor: Der er 300 kilometer. Hvor kommer dere fra? Heinrich: Vi kommer fra Tyskland. Ekspeditor: Er dere turister? Heinrich: Nei, vi er studenter. Ekspeditor: Velkommen til Norge. Heinrich: Takk. Har du et kart over Norge? Ekspeditor: Ja, der borte. Heinrich: Hva koster det? Ekspeditor: Det koster 79 kroner. Heinrich: Jeg tar også en brus av ei avis. Ekspeditor: Det blir 99 kroner. Heinrich: Her er 100. Ekspeditor: Vær så god. Her er ei krone tilbake. Heinrich: Tusen takk. Ekspeditor: Gå tur til Trondheim. Igjen. 4. Heinrich kommer fra Tyskland. Han bor i Hamburg og er 25 år. Han reiser til Trondheim med bil. Heinrich reiser sammen med Frank. Frank er også tysk. De stopper på en bensinstasjon. Heinrich: Unnskyld, hvor langt er det til Trondheim? Ekspeditor: Der er 300 kilometer. Hvor kommer dere fra? Heinrich: Vi kommer fra Tyskland. Ekspeditor: Er dere turister? Heinrich: Nei, vi er studenter. Ekspeditor: Velkommen til Norge. Heinrich: Takk. Har du et kart over Norge? Ekspeditor: Ja, der borte. Heinrich: Hva koster det? Ekspeditor: Det koster 79 kroner. Heinrich: Jeg tar også en brus og ei avis. Ekspeditor: Det blir 99 kroner. Heinrich: Her er 100. Ekspeditor: Vær så god. Ha ei krone tilbake. Heinrich: Tusen takk. Ekspeditor: God tur til Trondheim.